nok samme sak til Varsløv, ass. Det var sinnssykt lett å jukse. Jeg trenger ikke et statlig skolesystem til å fortelle meg om jeg er god i matte. Line! Ja? Du juksa du også, eller? Ja, ja. Seff juksa jeg. Juksa alltid jeg. Enkel sekser, og så er det null konsekvenser. Hva sted er dette? Jeg vet ikke. Det var bare den billigste Airbnb-en. God natt. Ja, god natt. Shit! Jeg glemte basketballen i bilen. Jeg får ikke sove uten den. Skal du pule den, eller? Skal du tenne siggen snart, eller? Jeg røyker hele tiden, ja. Dette kommer til å trende som... Gutta, sjekk ut! Hyttetur! Hei! Vis litt respekt da! Er dette noe utenfor for vuser, eller? Jukser? Men det er jo det vi er. Vi deler oss. Hva er hovedstaden i Tyrkia? Hæ? Istanbul City? Hei! Jenta dør aldri i skrekfilm, så gi meg benen din. Nei, nei! Det er jomfruen som aldri dør. Da burde jeg dødd for lenge siden, da, fordi jeg har hatt sex med sykt mange. Karsten, du er jomfru. Alle vet det. Jomfru, jeg har ikke... Jeg har hatt sex med masse folk, jeg. Jente liksom, i tissen. Det er 168 kilometer til Oslo, og du kjører i 67 kilometer i timen. Hvor lang tid tar det da før du kommer frem? 2,507 timer? Ja, det er riktig.